Rolf Jacobsen er født 8.3.1907 i Kristiania, som nå er Oslo, og død 7.2.1994 på Hamar. Han var en norsk lyriker og journalist. Han regnes som en av Norges største lyrikere, og da han i 1933 debuterte med diktsamlingen Jord og Jern, ble han omtalt som en ny stemme for en ny tid, og samlingen ble kalt for Norges første modernistiske diktsamling. Jacobsen arbeidet som journalist på Flisa før han i 1941 ble redaktør i Kongsvinger Arbeiderblad. Han ble dømt for landssvik i 1945, og først i 1949 fikk han lov til å arbeide, og da jobbet han i en bokhandel på Hamar. I 1961 fikk han jobb i Hamar Stiftstidende, og familien flyttet til Skapelens gate på Hamar. Her ble han boende livet ut nær jernbanelinjene. Det er vanlig å betrakte forhold mellom natur og teknikk som et hovedmotiv i Jacobsens forfatterskap. Dette er en tolkning som har støtte både i førsteinntrykket som ble skapt av debutsamlingen og dens titel Jord og Jern, og i Jacobsens egne tolkninger av sitt forfatterskap. Jacobsens forfatterskap har båret en fascinasjon for den nye beste teknikken, kreften av muligheten i framskrittet. Begeistringen er imidlertid mest til stede på overflaten.